Hei, velkommen til en ny Nintendo News-episode. Serien der hvor jeg skal gå gjennom Nintendo-nyheter som kom i løpet av uka. Så la oss ta en titt på denne ukas nyheter. På forrige uke så var det egentlig ingenting. Donkey Kong Tropical Freeze brakte nesten Animal Bodies fra tidligere Donkey Kong Country-spill tilbake. More precisely, Enguarde. Dette er da sverdfisken som først dukket opp i det originale Country-spillet, og fortsatte å dukke opp i fremtidige spill, som for eksempel Donkey Kong Land 2, Land 3, DK64, og har egentlig ikke blitt sett siden, med mindre du teller med Barrel Blast. Dette er nyheter som director Vince Jolly delte i et intervju med Retro Gamer. Han forklarer at teamet til slutt valgte å fokusere på å legge til New Kongs, spesielt Dixie og Cranky, som da var playable i spillet. Jollys fulle ord er: Jeg tenkte at å bringe tilbake kjennskapen som spillerne opplevde i Donkey Kong Country Returns ville være en god måte for oss å styrke deres kjærlighet til disse karakterene ytterligere. Vi følte at dette var det riktige valget, fremfor å legge til forskjellige kompiser i stedet for dem. Og vi mente introduksjonen av de andre Kongs følte behovet for å utvide karakterstillinger og legge til ny spillermekanikk. Vi ville imidlertid elsket å ha introdusert noen nye dyrekompiser, som Enguarde for eksempel, som var i nærheten av å bli lagt til. Jack Pacific har vist frem Mario-leker basert på den upcoming Super Mario Bros-filmen. Og dette er Peach med en paraply, Mario med en avløpspumpe, Luigi med en lommelykt og Todd med ryggsekk og stekepanne. Disse og mer kommer ut 26. februar, og litt usikker på om det er samme dato her i Norge, men det er nok ikke så langt etterpå om det ikke er samme dag. GoldenEye 00764 er ute på Nintendo Switchens NSO Expansion Pass akkurat nå. En av spillene jeg har prøvd. Jeg tror det er denne jeg har prøvd. Jeg prøvde et av spillene da en i familien hadde spillet. Så det skal bli interessant å se hvordan spillet har holdt seg etter alle disse årene. Den neste Splatfesten for Splatoon 3 er annonsert, og den skjer 11. februar til 13. februar. Og denne gangen er det sjokolade som er tema. Mørk sjokolade versus melkesjokolade versus hvit sjokolade. Og jeg er team mjølkesjokolade. Jeg er ikke fan av hvit, og mørke er best når du smelter dem til is eller noe sånt nå. Vanlig mjølkesjokolade er det jeg vanligvis går for, men hvilken team er du? Finner du en nyhet du skal komme med i neste ukes episode, link dem til meg via Facebook eller Twitter-sida for Mino Norway. Link below. Og med det er Nintendo News over for denne uka. Vi ses igjen neste uke med mer spennende Nintendo-relaterte nyheter.